Hei, vet du at Gud han elsker frihet? Han skapte deg til å være fri. Dette Terje Livrøen med en ny, herlig undervisning. Kolossene sier, den sønnen får frigjort, han blir virkelig fri. Romerne 8:21 sier at en dag så skal Guds barn nå fram til frihet i herlighet. 2. Kor 3:18 sier, der ånden er, der er det frihet. Du skjønner, Gud, hans mål er at du skal få lov å leve i frihet. Johannes 8:32 sier, sannheten setter deg fri. Så gjennom hele Bibelen så er det så klart og tydelig at Gud, han ønsker frihet. La oss lese fra Lukas 4. Det er, her skal jeg lese fra det som på en måte er Jesu programerklæring. Der står det. Herrens ånd er over meg, for han har salvet meg til å forkynne evangeliet for de fattige. Han har satt meg til å forkynne for fanger at de skal få frihet, og for blinde at de skal få syne og sette undertrykte fri. For å forkynne et nådens år fra Herren. Så han vil sette oss i fri. Han vil sette fangene i frihet, undertrykte i frihet. Og helt fra starten så skapte Gud Adam og Eva. Og det står at det var såre godt. Og der i Edens hage så står det at det var... De fikk en beskjed. De fikk beskjed, dere kan gjøre hva dere vil. Dere kan spise av hvilket som helst tre i hagen utenom ett. Dere kan ikke spise av kunnskapens tre. Kunnskapen til godt og ondt. Det var jo interessant. Du skjønner at fram til da, så var det bare godt. Gud hadde sørget for at alt var bare godt. Ja. Så Adam og Eva, de visste ikke om ondt. Det var bare godt. Men det var en ting som var så viktig for Gud, at til tross for at alt var bare godt, så måtte mangle det en ting, og det var frihet. Så Gud satt kunnskapens tre der, for å gjøre det mulig for Adam og Eva å velge å ikke være lydige. Det var det eneste de ikke kunne, det var å spise av kunnskapens tre. Og så vet vi at det var nøyaktig det de gjorde. Og dette er jo på en måte noe symbolsk. Det er det de gjorde, det var en slags proklamasjon at vi vil ta våre egne avgjørelser, vi vil ikke høre på Gud. Men du skjønner, Gud er den som skapte det hele. Så han visste også, og vet fortsatt, hvordan man lever livet best. Men de valgte, nei, vi vil finne det ut av det selv, sa de, med sin handling. Og så står det at Adam og Eva ble kastet ut av Edens hage, og vet du hva, det var ikke fordi Gud på en måte skulle hevne seg på dem. Det var fordi at det var et annet tre i hagen, som het livets tre. Og hvis Adam og Eva spiste av livets tre etter de hadde spist av kunnskap, så ville de leve evig i ondskap. Så Gud, han på en måte måtte ta bort fra dem tilgangen til det evige livet, så lenge de hadde valgt å leve i opprør og ondskap. Så derfor ble de sendt ut. Noen sier at det her er jo noe symbolsk, det her, men de ble i hvert fall fratatt tilgangen til det som gav dem det evige livet. Men, Gud hadde en plan. Det her var ikke en overraskelse for han, skjønner du. For han visste jo at han hadde gitt dem fri vilje. Men Gud sendte Jesus for å gjenopprette alt sammen, sånn at det ville være mulig for mennesker å velge å gå med Gud. For det er valget som er så viktig. I 1. Peter 2:16 så sier Peter, dere er frie,
Bruk da ikke friheten til påskudd for noe ondt, men som Guds tjenere. Og det var jo akkurat det Adam og Eva ikke gjorde. De var, i stedet for å bruke friheten og fortsette å velge å bare tjene Gud, så valgte de å gå sin egen vei. Men fortsatt så er frihet veldig viktig og sentralt for Gud og for evangeliet. I Kolossene 1:13 så sier det at Jesus har fridd oss fra mørkets makt. Og med mørket, ondskapen, det er jo både den personifiserte ondskapen, og så er det også den ondskapen som har sin utsprung i egoisme og selviskhet. Og det er mye av begge deler. Det er noen som tenker at det er bare snakk om selviskhet og egoismen. Nei, noen ganger så er det sånn at mennesker hengir seg så mye til sånne ting at det blir demonisk. At det demoniske krefter kommer inn. Det finnes ondskap på jorda i dag som er mer enn bare egoisme. Bare tenk på den fryktelige ondskapen som skjedde overalt der hvor ISIS, den islamske staten, gikk fram. Forferdelig ondskap. De drepte små barn, og det var en fryktelig ondskap. Tusener av mennesker som ble slaktet ned. En voldsom ondskap, og det er noe mer enn bare menneskelig. Det er ren personifisert ondskap som står bak dette. Så Jesus, han vil sette oss fri fra ondskap. Også fra den typen demoniske krefter. Og så står det i Markus 5:34 at Jesus helbredet folk, og så sa han, vær fri fra din plage. Om igjen så ser du at Jesus i sin tjeneste på jorda, så gikk han rundt, og så helbredet han de syke, fordi han elsker, og Gud elsker alle mennesker, og han vil sette mennesker i frihet. Og dette skjer fortsatt i dag. Vi ser stadig mennesker bli helbredet. Nå på 17. mai hadde jeg noen her som vitnet fantastisk om den en total forvandling man hadde fått som fra sykdom som hadde følt han hele livet. Og plutselig så kunne han slutte med medisiner som han hadde tatt siden han var 14 år. Og han er på min alder, så det er mer enn et par uker, kan jeg si. Ja. Så dessverre så er det sånn at det er stor forvirring. Jeg nevnte ISIS. Og du skjønner, islam, noen prøver å gi inntrykk av at islam og jødedom og kristendom er nesten det samme. Men vet du hva? Islam har en helt annen opprinnelse. Islam har en demonisk opprinnelse. Jesus sier at han kommer for å sette mennesker i frihet. Islam betyr underkastelse på arabisk. En muslim er en som blindt underkaster seg. Og det ypperste for en muslim, det er å bli Guds slave. Blind lydighet. Evangeliet derimot, det som Jesus kom med, det er Jesus sa til sine disipler, jeg kaller dere ikke lenger tjenere, men jeg kaller dere mine venner. For jeg har fortalt dere alt det min far har vist meg. Så du skjønner, Gud, han ønsker at vi skal forstå. Han ønsker at vi skal samarbeide med han. Han ønsker at hans lengsel skal bli vår lengsel, og at vi skal gå sammen med han. Og Gud, 1. Johannes 4:9 sier at Gud er kjærlighet. Og så sier han at Johannes 1:12, den som tar imot Jesus, går han rett til å bli Guds barn. Så Gud kaller ikke deg til å bli hans slave. Han kaller deg til å komme og få et forhold til en god
far som kjærlighet, som mer enn noe jordisk far kan være. Og så vil at du skal gå rundt på jorda som hans barn, i trygghet, trygg på hans kjærlighet, trygg på hva som fremtiden, og samarbeide med ham, og være fri. Du skjønner, friheten så sentral i evangeliet og for Gud. Trygge land, de har en sånn fin balanse mellom trygghet og lover og regler. Du vet, i Israel så var det en av de tingene som jødene var så stolte av, det var loven. Ja, men Terje, da kan du snakke om loven og som snakker om frihet. Ja, det kan jeg absolutt gjøre. Du skjønner det at det, i Israel, på grunn av den loven som Gud ga, så var det fritt der. Det var ikke sånn som i alle landene rundt. Der, skal vi se, jeg har skrivet opp noe her. I nabolandene så hadde de menneskeoffringer. Moabittene, de som var rett øst for Israel, de offret barn. De brant barn levende. Det var slaveri. Det var ingen regler rundt dette. Så kongene og lederne, de gjorde hva de ville. Det var tempel, prostitusjon. Noen var vel kanskje, altså noen av prestene og sånn var vel på en måte, hadde vel sine privilegier også, men de aller fleste tempelprostituerte, de var slaver. Og de ble eid, og det var ikke trygt. Men loven ga en trygghet og en frihet. Sånn at var du en borger i Israel, så var du fri. For det var en trygghet. Gud, dette var målet. Men det som det ypperste målet for Gud, det ikke at mennesket bare skal følge sånne lover og regler som politiet må opprettholde. Det på en måte minimumslovene som skal være sånn. Men han ønsker, sier Bibelen, å legge sin lov i ditt hjerte. Altså, egentlig ikke hans lov, det ikke sånn at du skal lære alle lovreglene i Gamle Testamentet utenat. Det ikke det betyr at loven i ditt hjerte. Men det betyr at du har fått del i Guds hjerte. Du har fått del i den holdningen, den ideen og tanken og det hjerte som lå bak loven. Og det var å beskytte så mange som mulig. Det var at så mange som mulig skulle få lov å leve i frihet og leve i oppleve Guds kjærlighet og menneskers kjærlighet. Det Guds plan. Så Gud elsker frihet, og han elsker mennesker. Derfor så hater han det som ødelegger mennesker, som stopper mennesker fra å leve i frihet, som stopper mennesker fra å oppleve kjærlighet, og derfor så det visse ting som han ønsker å stoppe. 1. Kor 8-9 sier at se til at friheten dere har ikke blir et påskudd for ondskap. Galaterne 5-1 sier til frihet har Kristus frigjort dere. Ja, altså, det masse bibelvers om igjen som snakker om frihet. Ja, men i vers 13 her så sier han, bruk dere som fri, bruk da ikke friheten til påskudd for ondskap. Så i dag så det noen som på en måte har brakt inn de kaller det frihet, men de bruker friheten til opprør. Og vi trenger lover og regler i samfunnet. Hvis ikke lover og regler blir fulgt, så plutselig forsvinner friheten fra majoritetene. Friheten har alltid visse begrensninger. Men Gud ønsker at det som begrensningen for friheten det som han har lagt i ditt hjerte. Men for de som ikke har Guds ånd i sitt hjerte, så må det være lover som gir en viss begrensning på frihet.
sånn at ondskap stoppes. Og du skjønner, når det blir opprør mot lover og regler, og i dag så ser du at det er visse krefter som bare taler til det der opprøret. Du taler til å utvide grensene for frihet. Utvide grensene til å tillate all mulig slags ondskap og perversitet. Men når det kommer til et visst nivå, så plutselig må det stoppes. Og derfor så er det de mest kontrollerende kreftene som ønsker, som ser langsiktig etter unnskyldning til kontroll. De vil slippe friheten løs til det blir så mye kaos at man må stoppe det. Og vi må være bevisste i Norge. Vi må beholde friheten, men vi må også beholde respekten for lover og regler. Men vi kan ikke tillate våre ledere og politikere å innføre lover som innskrenker vår gudgitte frihet. Gud elsker frihet. Og i dag så er det på grunn av korona blitt innført lover og regler. Og vi må være veldig klar, en del lover og regler som har vært gått litt langt. Og nå skjønner man jo det i en sånn situasjon. Men vi som troende, vi må være veldig klar og tydelig. Og så må vi beskytte vår frihet. For dette er så verdifullt, og det er så sentralt i vår kristne arv. Og derfor så ser du at det er i de kristne, de landene med kristen tradisjon, som det har vært en sunn balanse mellom lov og respekt for lover og regler og frihet. Så de landene som i dag har, der friheten begynner å bli litt misbrukt, det er de landene som har bygd en frihet på et kristen grunnlag. Men det er lover som har tatt friheten, bevart friheten. Så Gud elsker frihet. Romerne 6, 14 sier at synden skal ikke lenger herske over dere. Du skjønner, det er mennesker som er, De er bundet, og synd og ondskap hersker over dem. Det kan være opplagte ting, slik som alkohol, narkotika, tobakk, pornografi. Det er ting som vi vet flere og flere blir slaver av. Men det er også andre ting som man kan bli slaver av. Men Jesus har kommet for å sette oss fri fra slaveriet. Dere fikk ikke trelldommens ånd, så dere skulle frykte, står det i Romerne 8:15. Dere fikk ikke trelldommens, eller slaveriets ånd, men dere fikk frihetens ånd. Der hvor Herrens ånd er, der er det frihet. Og det er frihet fra frykt. Og i Romerne 6:22, der står det at vi er fri fra døden. Og det er fri fra den evige døden. Det er det aller viktigste. Vi har et evig liv. Vi er trygge for evigheten. Og fordi vi er trygge for evigheten, vi har blitt fri fra den evige døden, så er vi også fri for frykten for døden. Men det som er viktig her og nå, du skjønner at det som skjedde i Edens hage, det var at Gud gav Adam og Eva frihet til å velge. Hva var det de hadde frihet til å velge? Jo, de hadde frihet til å velge om de ville tjene Gud eller det. Og det er sånn at ekte frihet, det er å kunne velge hvem du skal tjene. Ikke til å være tvunget. Og jeg har valgt at jeg vil tjene den allmektige, den evige Gud som er kjærlighet tvers imellom. Du skjønner, hvis du ikke velger hvem du skal tjene, da tjener du noen du ikke har valgt. Og jeg kan bare fortelle deg det, at Gud er kjærlighet. Han har gitt deg frihet til å velge fordi han elsker frihet.
Og det at han fra starten bygde inn frihet, bør være nok til å forstå at han er den du vil skal tjene. Så jeg bare sier deg som en troende, kjemp for friheten. Kjemp for din personlige frihet. Ikke la deg komme inn under religiøs tvang. Det er nåde over livet ditt til å leve med Gud. Og du som ikke kjenner Jesus, bruk din frihet til å velge rett med hvem du skal tjene. For hvis du ikke har valgt hvem du tjener, da tjener du noen du ikke har valgt. La meg be en kort bønn. Far, i Jesu navn, jeg ber at hver og en som ser på dette nå, jeg tar en frihet inn i deres liv. Jeg ber at du setter dem i frihet. Jeg ber at du setter dem frihet fra frykt. Setter dem i frihet, Herre, til å tjene deg og til å invitere din kjærlighet inn i sitt liv. I Jesu navn. Amen.